Det alltid det hva man skal velge. Men jeg husker om det två støv Bibelen som Biblier kommer fra. Antiochia og Alexandria. Alexandria i Egyptalandet. Og fra Guds egna munne så stendet det at Gud kalla i Israel ut ur Egyptalandet. Og Josef sier, jeg vil ikke lette ikke mine bøyn være i Egyptalandet, ta i det færre at han skulle bære det vittekon. Jeg vil ikke være gjerra over her. Jeg vil ikke være gjerra over her. Og det stendur at sånn mun har vi kallet ut ur Egyptalandet. Ut ur Egyptalandet. Og jødene finner nok til å fære ned til Egyptalands etter hjelp, eller å kjøpe seg hester herne, av Guds munne. Du skulle ikke kjøpe seg hester herne, du skulle ikke lyde av Egyptaland, ikke lyde av Farao, du skulle lyde av Gud sjølvan. Og så vant da folk, eller folk heldig til å være i ordene, hver det så handlingen kom fra, altså det underliggende for disse bibelene her, altså hver det? Nei, det fra Egyptalandet. Bibelen til Dal og Victor egyptiskar. Hese røyne bibelen som halde opp og siterer som Guds ord, her ikke egyptiskar. Her antiokiskar. Vi kallar det antiokiskar. Vi trykker at det kjeldan. Kjeldan ikke Byzantium. Det nasta sti. Men vi trykker at kjeldan Antiochia, tog at skriften sier det. Paulus og Silas og tar var stegget av 2 år i Antiochia, og første missionsferien var ut fra Antiochia, gjerninger apostlene 13:8, tar lette hendradør, tar før ut, og tar kom atter til Antiochia, ikke til Jerusalem. Og Paulus gjør det 3 ferier, Mølus 4, ut fra Antiochia. Og tar lært å vela folk her i 2 år og i Antiochia. Og hver var det vi først kallet kristen? Vi var kallet kristen først og i Antiochia og i Syria. Det finner du i gjerningen av apostlene 11 og 26. Vi var ikke kallet kristen først og i Jerusalem, men i Antiochia. Sjalt om frumkirkjan fanst og hei sånne fyrstobyrjan i Jerusalem, så kom høytningakirkjan at her var en stø som var Antiochia. Ja. Og tog reka vid okkara manuskripter, okkara byrjan atter til Antiochia, vid kristno, vid bibliotryggvande, gjerra til. Halleluja. Ja. Og vi vreka Egyptaland i en kamp, til det er god. Egyptaland symbol på heimen. Og du sørst her, og det alle sitt lærd og tekstkritikerne, tar lærd, tar her et tankasett som av hesten heimen. Tar hoksa som frøyngar, som heimsins lærd. Tar vidgjera biblene, som du vidgjert øynkvar bok, arkeologiskt og i relasjon til kultur og i relasjon til grannamalen, alt slag av menneskenslige vitan. Vi sier som så, vi som sånn bibeltryggvande, King James bibeltryggvande, Guds ord omgang det blir vekk, og god ikke lov å være det fromhandrit, så tar vi løyde av slett etter. Vi løyde at det heve av handriten, av kopien som vi heve, og som vi vet har vært tøyd til nekv grannamal av griskon. Georgist, armensk, gotist, etiopisk, syriska peshita, og gotiska tøyingen til Ulfilas fra år 300, men man vet at ein var gjort omlai 120 eller 100, som han hever avskrivet øysene og hukt etter. Og så ser man bare vi alt dette her, og hette så øynut.
Om man du hever nudge kopier, du finner gommel brot, du samanberst her innanfor textus receptus familjerna, som ikke bare grikst, men som også er alle malene som Nya testamentet ble tutt til fra griskun, eller urgriskun, tulja, som du varst om. Og öllum tøy standa vid da, og til brøtt grundarlega, og her er staurer øynløyge, og god å lova at varvøyta sitt år, ikkje fromhandrit. Han har lova at varvøyta sitt år, fra hesi at, ever. Hverje at? Jo, det fra okkara samtøy og øyne hverje at. Fra hesi at. Fra de atten som var her a byrja vi. Fra ötlun atten tøy han sier òsne ever. Fra hesi at ever. Tøy attene hesn versliga falskjennom, hesn versliga egyptiska patjennom, som ikkje tror, og ikkje vil djeva seg under Guds år, men som løytar etter Guds år. Og heldur til, lukka som ui øynare evolutionistiskar tankagångt, Bibelen blir bara betre og betre, og at han sørsta ver han besta. At ta i det øyne forendar, ta har vi funnet fram til opprunna handritene. Hatt et egyptist, alexandrist tankasett. Hatt vreka vid fullkomliga. Hatt vantrygg. Vi trygg tog at Guds ord har funnest og i hverjon atterlige. Men at i King James Bibelen er det røynast og rettast. Lukas som kommer sammen i 8, så for at det var øyn myndeløyga. Det er så øyla viktig at du har øyn endaliga myndeløyga at hvordan sier man, at mata alt vi. Til heva der òsne til dømes, altså i Paris finst ein meter. Den første meteren heter meteren, han er gøymtur her og i en skapet, den endalige meteren. Heter han, hever du ein som forlenger eller forstuttur, så er han for kjerster. Og andre ting òsne, alt som kan matast, til hever en standard. Og såleis det at Bibelen hever en standard til ikkje allar utgavner av griskun. Og tar tås som the Greek til 24, minst 24, imsar utgaver av griskun. Vi som er King James Bibelen tryggvande, vi stiller okken av King James Bibelen og sier, hette er okkara meter. Hetta matar vi alt vi. Og tog har vi det så, tog har vi tøtt King James Bibelen, så har vi en rattan meter. Han er ikke for lengur, han er ikke for stuttur, han sier ikke noe annet, han sier just det som han skal. Halleluja. Jeg har lest i det, 4 Korint 5, 6. Hør her. Kristus er slateroffraver. Han er ikke bare slateroffraver, bare slateroffraver, men 4 okkon. Han er slateroffraver for meg, han er slateroffraver for det. 1 Corinthians chapter 5, verse 7. Purge out, therefore, the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened. For even Christ, our Passover, is sacrificed for us. For us. Hese bei årene stand ikkje i Bibelen kja Dahl, etla Victor, etla kja Trøndheim. Føreska King James. Rønst jo ut tessvegna ta gamla surdodje, at hit med a vera nudjurklumpur, ans og tid og ausurgeir. Tui at enta Kristus omleip okkara, slateroffraver fyrir okkun. Han er slateroffraver fyrir okkun. Og han er okkar omleip. Our Passover. Sørst du, kjeldan til at året Passover, til ta i Herren, skulle leipa til husen her som blau var rutt av dorastavnar og suju stølpanar. Ta leip Herren
Tu stod det en hat, tu som skulle øyta omleipe, the Passover. Det jo portioner i Gamla testamentet, og i Nya testamentet øyde det ikke Passover. Men vi kunne kalla det porsker, til funnast ordan. Men her som Jesus blev smurstå, hvis han slatter for å fyre med og til. Tek du med til honom, så vil han sånn blev rutt av tutt hjärsta, og Guds røye fyrt her for boi. Hon lender ikke at der. Jesus blev ikke rutt av tutt hjärsta, så kommer Guds røye og i fotlun mat reka til, og du kommer at sjelv i buksebraugen, kan jeg bare fortelle der. Og her etter kommer det å være hiva av i eldkjekven. Du måste ta mot Jesu. Vi leser Martin Luther fra 1545. Darum feget den alten saue Teig aus, auf das ihr ein neuer Teig seid, gleich wie ihr ungesäuert seid. Denn wir haben auch ein Osterlamm, das ist Christus, für uns geopfert. Für uns, für jokkun, slaughteroffer. Den gamla danska. Derfor renser den gamle surdeig, at I kunne være en ny deig, der som I usyrede. Til også for oss vårt påskelam slaktet, Kristus. For oss han slaktet. Han ikke bare slaktet. Sagt du, at Jesus ble slaktet, eller slaughteroffer. Det sier han ikke. Så ble han bare slaughteroffer. Fyre kvært. Fyre se. Det er bare som ellers. Fyre okkara synder. Fyre okkara vegna. Utan teipa i årene, så evangeliet ikke i versen. Det skralltømt. Skralltømt. Hetta skralltøma Alexandriska lorste tja Victor Danielsen sier så. Rønske du bort til gamla surdodje, så at det kunne være nytt dodge. Til tid jo av surgeier, til òsne påskalamp okkara dripe, Kristus. Ikke for jokkun. Stakkals Victor Danielsen. Ikke for det, og det legger du ikke ui, og du bruker at det lorst her, stakkals to. Det ikke alvorlige sindu der, du fattakur. Hevur du ikke hjarta? Hetta Alexandriska lorste tja Jakob Dahl, rønske borstrit gamla surdodje, fyrir at tid med å være nytt dodge, anso til dere av surgeier. Til òsne påskalamp okkar dripe, Kristus. Hetta sataniska Alexandriska skrample, rønske borstrit gamla surdodje, fyrir at tid skulle være nytt dodge. Tid skulle være som til å surge breie til det av påskon. Kristus påskalamp okkara dripe. Altså at det bare sånne barberer meningsløse setningar som han ikke sier at det innehelder seg, at det ikke er samme flow, innehelder sier slags det samme som en ordentlig bibelkjer. Og så han det fyrir okkon manglar. Det stender og samme grundarleie som hitt skrample. Hetta er skrampuls. Eitt størst skrampuls. Ein stor skrampuls. Størst skrampuls skal jeg si der. Skrampuls Babelstårn. Du vet det er. Det kan du si hva du vil. Det er altså det som jeg sier det. Nå leser vi han sjåvan Guldbrandt. Må jeg løyta vel til ringt å finne i her. Fyrir því rensid burt hið gamla surdeigið, så at þér séuð nýtt deg
så som þér séuð ósýrðir. Því að vårt páskalamb Kristur, fyrir oss offraður. Fyrir oss. Ikke bare offraður, men fyrir oss. Fyrir te, og fyrir meg. Fyrir oss. Sjæljusen gamle to. Sjæljusen gamle. Anke pavans fantelse i Victor Danielsen. Anke pavans fantelse og Jakob Dahl. Eller herra Devilshødd Trondheim. Devilshødd, ja Devilshødd. Devilshødd. Vend om. Tid som av dem, og tid som har som andas som tar, tid som fylgjer dem, tid som drekker til å lort. Vend om.